igjen nå skal jeg sette rødbeter over. Men de her variantene jo litt store og tunge. Det lurt å ha nå på den. Ja, det var det jeg tenkte. Ja. Jeg tror at hun var litt sånn skeptisk til meg nå når jeg her i starten. Så jeg liker å analysere mennesker før jeg liksom tar kontakt med dem. Jeg en sånn typisk analytiker. Hey you. Fint vær i dag. Her, ja. Og der vi litt. Den så høyt palm. Jeg krasjer av og til. Jeg ikke så flink tålmodig. Ja, nå tror jeg akkurat. Gå igjen. Nei. Sånn er livet. Særlig crazy. I wanna dance with somebody. Egentlig, jeg har ikke så bra stemme. Jeg har ikke så, ja, men jeg synger. Spring over garasjen. Ja, oi. Nå har jeg krasjet. Yes. Her er det jo to som er sånn nestledere. Det er jo Karina og Sali. Hvem er sjef? Du later egentlig som at du vet mindre enn det du vet. Jeg har en teori om det. Du har en teori, da? Jeg er mest teoretisk, mens Sali er mest praktisk. Karina er liksom nøye. Hun er strukturert. Hva er det? Det er luget, da. Når jeg tenker på Sali, så føler jeg sånn ... Party people! Hvis man tenker en leder, så tenker man jo at man burde være både entusiastisk, man burde være nøye, man burde være gjennomtenkt, man burde være sprudlende. Og i lag så er de der toen alt. Smiler jeg, og de smiler jo. Smiler du når du smiler, jeg så blir ah, så happy. Oh, yeah. Når jeg var 5 år, så ble jeg påkjørt og dratt da 5 meter med bilen. Så den ene foten min ble totalskadet, men... Og da, i voksen alder, så tror jeg at noen arbeidsgivere liksom har kviet litt for å prøve å ansette meg, for de har sikkert trodd at jeg kom til å bli en del sykemeldt, men jeg har nok ikke hatt noen sykemeldinger hittil. Det gjør jo vondt hele tiden, men jeg er jo vant til det. Det er jo mange år siden jeg ble påkjørt. Kjempetøff. Hun er veldig tøff. Hun er mye tøffere enn jeg tror hun kanskje selv tror. Det var ingen som trodde at hun kom til å gå igjen. Og hun er jo den som springer mest her. Skal vi lunsje? Ja, jeg skal bare ta denne eska. Når du i en ung alder blir frarøvet muligheten til å kunne være ung og naiv, ikke sant? Bare, ja, det får jeg til, og klart kan jeg gjøre det. Og som et barn skal, springe, hoppe, klatre, så tror jeg du blir litt sånn, kanskje litt mer redd og skeptisk. Jeg tror nok det enda følger. Du, hva var det du lagde til middag i går, egentlig? Rørstekt bittermelon med svinekjøtt. Kult. Jeg spiste kjøttkake i brunsaus, og så kom det sånn bildet fra din fancy middag. Så så min middag bare kjempekjedelig ut. Jeg tror jeg hadde vært mindre sosial hvis jeg hadde blitt uføretrygd. Det tror jeg, for du møter jo mye mer mennesker når du er i arbeidslivet. Eller? Mia! Mia, og så via, ta med alkohol til dem, og så det er ikke kalt. Det er litt tur. Sali var bartender før han jobbet i Tyrkia. Kanskje skjedde noe da. Kattefest eller kattefest? Kattefest. Husekattefest? Yes. Herregud. Har du katt også? Nei, jeg er allergisk. Er du allergisk? Ja, men...